Så var vi I gang igjen, vet du. Og vi skulle akkurat til å sjekke ut hva som her nede. Så da gjør vi det. Og der, vet du. Hallo. Det her? Oh, wow. One of my old backpacks from high school. Oh, yeah. I forgot I attached tracking dots to these. Ok, det var sekken vår. Wonder how many of these are scattered around the city. Å nei. Vi skal ikke hente alle dem. Hvor mange sekker har du hatt da? Ryggsekk 1 av 6 I det området. Oi, ok. Så det byen delt opp I såpass større områder, ja. Kunne vi ikke bare hatt en mindre by, sånn som Mysen eller noe? Det hadde vært mye lettere. Det må være New York, vet du. Verdens største by. Still there? Got a robbery a few blocks away. Spider cops on it. Part man, part spider. Robbery, hvor da? Det der? Da det nede og banker robberiere. Eller hva de heter. Oi, rett I gullsmedbutikken. Open the safe. Do it. Hey, fellas. Ah! Spider-Man! Shoot him! Vi slåss I butikken, vi. Oi, oi, oi. Ok, dette her begynner få teken på. Var det alle? More of them? Guys, if you work this hard at a legit job, you wouldn't need to be criminals. Nei, det noe med det. Ja, de var snille med. Sorry. All right, Yuri. I'm gonna repair the last Chinatown tower now. Jeg kan rive av dører. Spider cop's gonna repair it. Been doing a little thinking, Yuri. Og kaste på Police is a tilfeldig young bak. man's Det game. gøy, vet du. Spider cop, well, he's no spring chicken. Please be going where I think you're going. As Det var of feil today, knapp. Det var ikke meningen, Spider folkens. cop Sorry. is officially retired. Oh, thank God. I need a drink. We'll all drink tonight, Yuri. Drink to the memory of Spider Cop's tireless. Yuri? Oi. Yuri, you there? Hvor la på? Guess the emotion of the moment overwhelmed her. Oi, oi, oi. Der neste ting. Jeg skal bare opp her. Slapp ned da. Sånn. Fikse signaler. Der, vet du. Sånn, da har vi fått radiodekning igjen. Det var siste tårn oppe her. På 2. Wow. Eller 3 stod det kanskje. Men det... Not good. Can't have Har det people noe å taking si? pictures of my 3 chest hairs. Oi. Tools I need for suit repair at the lab. Wonder if Dr. Octavius is left for the day. Skal vi tilbake dit igjen? Hvor det da? Kan det være der den store A-en er? Doctor, how did it go with the committee? I'm so sorry Du I må jo screwed things up. bruke webbet da. They're just nervous in the face of imminent triumph. They'll calm down. They always do. Should I head back to the lab for cleanup? No. I'm stepping out for dinner anyhow. We'll resume tomorrow. Short break, then back to creating the future. Creating the future. Bottle and sell that man's optimism. Sounds like he's left the lab for the day. Good time to work on my suit in private. Ja da, dette her.
reported an active narcotics sale. Please converge on Tenderloin. Over. Oi. Pass på her, og oi, har de tegnet han? Ok, sidelingskamera. Hater det. Oi. Ok, løp videre da. Her var det, vet du. Hallo. Sa ikke han at jeg ikke skulle tilbake? Ja. Oi, ikke labfrakk engang. Nei. Og jeg kan løpe. Ja, transkort. Looks like Doc's gone for the night. Time to sneak in some spider work. Hvorfor er det mer hacking? Skal fikse drakta. Ok. Parker! Oi. Dr. Octavius, what you got there? Chinese. If I know you'd be here, I would... Oi. What are you working on? Oh, just a side project. Åh. Er vi avslørt? Of course. It's you. I don't know what Oh, you're... come on, Parker, it's obvious. Just Oi, let me oi, oi. explain. I only wish you'd told me sooner. I wanted to, but I was afraid that if word got out, my family might be in danger. Huh. Yes. I guess if you design his equipment, you're bound to be a target too. Yeah. Yeah. Don't worry. Your secret's safe. Ok. Well, Foreløpig. I'll leave you to it. Oi, vi har fått en lapp i panna. Check your email. Ok. Check your email. Jeg leste det for deg. Han har sendt mail til alle. Nå. Hope this isn't how Doc fires me. Peter, the revelation of your second job as Spider-Man suit crafter. White spider, huh? Ok. Oi, har vi fått en ny drakt? Jeg får ikke gått bortover det. Ok. Jeg får ikke gjort meg her inne. Må jeg gjøre sånn? Nei. Hvordan kommer jeg opp til drakta, liksom? That should do it. Ja, det var sånn. Ok, glem det! Jeg vil ikke ha den drakta der. Eller vil vi? Kanskje vi vil? Excuse me, late for work! Oi. Ja, ok, den var kul da. Coming through. Looking good, Spidey! Hello, New York! Åh, skraper fingrene på asfalten. Det blir brannsår i morgen. Same old me. Og nå kan vi tulle litt rundt i byen. Eller? Wow, jeg klarte ikke å bestemme hvilken side jeg skulle på. Det er det farlige her. Da kan du gå rett i bygningen. Å nei, det er mer vi skal gjøre, ja. Vi har ikke rundet det enda. Det hadde vært et veldig kort spill. Og jeg ser for meg at det er et langt spill. Spider-Man, I think
think I figured out how Fisk's men are keeping his rackets running. Var det fisken? Construction sites. Wasn't that shut down when he was arrested? No, it's one of his legitimate businesses. Multiple investors. We can't act without cause. But not... Yuri, Hallo. I'm at a Fisk construction Datt vi site. rett ned? There's a lot of guys here who aren't exactly constructing. Hvordan vet jeg det? Jeg kom ikke opp. I'm gonna go find out. Huh. Just got a text from Doc. Looks like he attached an idea for a Spidey gadget. Okay. Man, does he ever stop inventing? En knapp er det, det er den, da. Ikke den. Oi. Er det sånn som Green Goblin har, den kan fly på? Eller er det noe annet? Hold inne, ja. Det er mye hold inne her. Ok. Wow. Ok. This looks like it could work. Kan jeg fly nå? Ja. Oi. Ok. Jeg vil ha det way bedre. Eller må jeg ha det? Nei. Hva skjer nå? Kan jeg begynne, eller? Ta den da. Skjer ikke noe mer da. Jo, der ja. Doc would be proud. Ikke sant. Der kan vi begynne. Nap time. Oi, sånn. Ok, den var mye bedre. Stay away from his web, ja. Lykke til med det. Oi, den var mange. Oi, oi, oi. Ai, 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 den var veldig forvirrende. Uh-oh. More of them. Det er enda flere. Skal ikke dere ligge i vannet, dere? Fiske. Spider-Man, turns out we busted 4 illegal firearms dealers within a 3-block radius of that site. Gun running. Let's see what I can do to cut down the supply. Oi, oi, oi. Vekk fra den! Nei. Oi, han har noen elektriske greier. Ok. Au. Det var litt for sen, men ja. Er det enda flere nå? Har du fått nok nå? Nei, nok er det. Det er noen flere her, ja. Hvor er det der? Der fant vi løpeknappen, faktisk. Oi, der kom det en heis. Bølge 4. Og er det sånn der... Det er sånn at det... Dang, looks like they called their buddies.
Hallo. Døde vi? Vil ikke på nytt? Nei, takk. Bølge 4. Fiskene har bølger. Nå. Stopp. Oh, hey, more guys. Welcome to the party. House rules. Leave your shoes at the door. Unless you're not wearing socks, in which case, buy some socks already. Come on, get it! Ai. Du, nå roer du ned den der. Vekk! Nei. Oi. Anyone want to surrender? No? Oi. Kom igjen av deg! Den der skjoldfolka. Come on. Ai. Det er litt mange her. Ok. Rett i esken med deg. Oi, han er død. Hva gjør deg henne? Oi, showfyren er ute. Showfyren er ute. House rules. Leave your shoes at the door. Unless you're not wearing socks, in which case, buy some socks already. Okay. Get down here! You're gonna have a back. Anyone want to Kom igjen surrender? da. No? Skjøtter han? Skjøtter han eller? Ok, vi går en liten tur bort her videre. Så kan vi gjøre sånn, det er gøy. Ah! Fighting like a man. A Spider-Man. Ok. Hvor mange er dere? Dere er ikke lov til å være så mange. Oi. Oh, hey, more guys. Welcome to the party. House More rules. guys. Leave your shoes at the door. Unless you're not wearing socks, in which case, buy some socks already. What are we supposed to do? Jeg skulle sikkert vest, eller? Hjelper ikke så mye. Anyone want to surrender? Jeg bruker ikke skudd, så det... Oi. Her blir det banking. Oi, knuster vi hele den. Det er du som driver med det der tullet. Ingen var i nærheten. Ok.
Au. Nei, nå sprenger det. Oi. Har dere Davy? Gi tilbake Davy. Jeg tror det bare er deg igjen, så det må jo bli deg da. Der var du. Knock it down. Første forsøk. Place is locked down, Captain. Oi. Actually, webbed down. And Web someone down. finally Eller web reported up, shots kanskje. fired, so I've got officers inbound. Good work. Der var du. Fisk has more construction sites throughout the city, betting their fronts too. Keep an eye out, and report in if you see anything suspicious. Wow, det er en stor by. En stor by. Ja, ja, ja. Skal vi hit da? Hvor er vi? Det får vi ikke vite. Nei, nei. If I'm gonna find all of Fisk's construction sites, I should recalibrate my mapping software to be more accurate. Using a depth-mapped post-process on photos of popular landmarks should do it. And I know just the one to start with. Og det er den. Landemerke, her kommer vi. Her kommer vi. Her kommer vi. Ok, stopp. Oi, oi, oi. Dette her kan bli farlig. Er det et landemerke? Er det Empire State Building? Nei. Er det det? Oi. Det er Good kanskje old det. Empire Det er det, ja. Man, I love this town. Time to grab a snapshot. Hæ? Skal jeg ta bilder? Ok. That'll do it. Map should Trodde be ikke det var recalibrated now. så veldig... Jeg Haven't trodde done han much bodde her. photography since quitting the Bugle. Trenger ikke bilde av How det. much I enjoy it. Should keep an eye out for more landmarks to shoot. Oi. Skal vi ut til Frihetsgudinna da, eller? Overvåkningstårn, ok. Ok. Skal jeg bare velge en, liksom? Hvor kan dra helt opp her? Nei. Da velger jeg den da. Så ser vi hva som skjer. Kom igjen, web. Der, ja. Huh, it's Mr. Lee. Hello? Peter, it's Martin Mr. Lee. Lee? I just wanted to let you know we need a little Nudefilm? extra time to get set for May's Ringer han party. meg? I guess the cake delivery is stuck in traffic. Oh, sure thing. Just let me know when you're ready and I'll swing by. Great. Talk to you soon. Okay, got some time to Hultehuset. kill. See what's happening out in the city. Hey, before you go, can you sign this for my kid? Ok, den perfekt den da. Der, vet du. Tårnet er aktivert. Men var det det vi skulle? Det er spørsmålet. Det er det store spørsmålet! Ok. Kan jeg prøve det helikopteret? Kan jeg prøve det... Jeg lover å være forsiktig. Oi, se her da. Ok. Attention units. Need response to a break-in. Officers in Murray Hill. Stand by for further instruction. Ok. Peter, good news. I think I smoothed things over with the grant committee. If Lance Corporal Texador's fitting tomorrow goes well, we should be okay. That's Okay. fantastic, Doc. We're back on track.
Provisionally, as long as our little incident escaped the mayor's attention. You'll be at the fitting tomorrow? Definitely. It'll go great. We're gonna change the world, Doc. I'll settle for not starting any more fires. See you tomorrow, Peter. Here's to a successful day. Successful day. Ja, det har det jo for så vidt vært, så jeg tror vi skal avslutte denne episoden for i dag. Altså, snakkes vi!